Ja, det var det. Ja. Ok, men uansett. Nede til venstre har vi ingen ringere enn gule Terran fra CH1337. Det er Gjær. Det er Lit. Og så oppe til høyre, som den røde Sørgen spiller for Expert Gaming, har en viktig rolle der, er ingen ringere enn Expert Gaming, Kolbein. Ja, det stemmer. De skal ha Clan War i morgen. Ah, det skal de faktisk. CH Elite versus Expert Gaming. Tune inn til det. Ja, dere kan se det på SC2.com. Når er det der? Det er klokka 7, er jeg ganske sikker på. Ja, men vi ser særlig den kampen. Så klokka 7 i morgen på SC2.com sin Twitch-stream. Vær der. Så får du se CH Elite mot Expert Gaming i en Clan War. Det blir veldig spennende. Tune inn til det. Du er så dårlig på hype, Solo. Ok, CH Elite, nytt lag som baserer seg mest på Happy People-spillere, om jeg du ikke tar feil. Du kan nevne spillerne. Vi har Gjær, og så har vi Marianne DT Tarmlens, og Wolf, og Raksent. Duk. Og så Newhill, vet jeg hva. Og Andrew Lær. Og så vet jeg at de søker spillere. Ja, men whatever. Mens jeg er inne på Newhill, kan jeg hvert fall få en mening fra dere i streamen her. Er ikke Newhill et veldig, veldig Terran-navn? Nei. Jeg var helt sikker på at Newhill var Terran, helt til han ikke var Terran. Du er ganske glad. Ja, det er sånn... Oi, jeg ser vi 325 minerals. Man kan ikke hete Newhill og være... Zerg? Gi til det, da. Det går ikke an. Ok, CC first for å gjøre. Gjær. Og så... If han follower opp med en scout. Nei, 16 fot fra Kolbein. Ok, så vi kommer sannsynligvis til å se gass nå snart fra Gjær, og... Oi! Det var mange som ville lage geiser, det. Det krangler litt. Ja, det krangler litt, men det kom til en enhet til slutt, og det er bra. Og begge går greedy i starten, og Gjær, hvis han kommer unna med dette, så kommer han i en liten advantage med sin CC first. Fordi den er den greediest build man kan gjøre som Terran, og så videre, bla bla bla. Og han scouter nå for å se hatch first, og kommer nok til å scoute gas også, men... Hvis han ser at det er over 100 gas mana, så er han nødt til å prepare, men... Rekker han det? Det er det som er spørsmålet. Hei! Ok, målen min avbrøt meg, men det får gå. Så Solo, hvordan... har du noe intel i hvordan Kolbein spiller CVT? Fordi det vet jeg faktisk ingenting om. Egentlig gæler. Tror du han er glad i å... Bane jo mest? Ja, jeg tror han er glad i å bane mest, faktisk. Kolbein er... Ja, mytalist, kanskje. Han tar ikke av folk på gassen. Han lager seg Baning Speed. Og han har 20 drones. Baning Speed, det var tidlig. Nei, jeg mener Link Speed, my bad. Å, du da. Å, du da. Damn. Nei, bunker jeg på hvert fall. Jeg er ganske godt å predikte. Det blir faktisk Baning Speed. Med mindre Baning Speed kommer, så er det ikke så god prediction. Ja. Men Kolbein er veldig sterk med disse early game baneling-bustene sine mot Terran. Og jeg husker jeg spilte mot han en del i Wings of Liberty, der han gjorde det veldig, veldig ofte. Så jeg bare hardcountra med han med å ikke lage tredje base kjempetidlig. Men Han har egentlig Gjert scouta. Ja, han har scouta. Nå har han ikke noe CV i nærheten av basen til Kolbein. Ja, og han fikk ikke... Mener at han ikke fikk sette noe mine mer enn 100 GS eller ikke, så... Og så ser vi også at jeg går for Hellions. Tror du det kommer til å ha noe å si for... Hvis han har bra Hellion Micro, så kan han vel kanskje holde Baning Bust? Det jeg føler han burde gjøre nå er at han burde lage to Hellions, og så burde han prøve å finne ut veldig, veldig fort hva som skjer, og follow opp med Middlemines ASAP. Altså, se på Vision til Gjær. Hvis han da fokusfarer med Widowmansene, så kommer... Gjær spiller helt i mørket akkurat nå. Han vet ikke om hele armen som er utenfor basen hans. Og Buster treffer faktisk før... Åh, nå kommer det! Før Gjær får Widowmans. Han har en hel wall. Han har også en bunker. Han har også to aliens. Spotter han Bainsene? To Widow... Altså, det kan... Han sender de litt ut. Han ser Ling. Men han er nødt til å kjappe seg hvis Widowmans kommer ut. For å
counterattack. Mye vanskeligere. Jeg vet ikke helt om jeg liker det valget. Det er bare to helgen, så en queen kan jo plukke av det. Og... Jeg er veldig enig med det. Nå har tre... Nå har han passet vårt. Nå treper han bunker. Å, bunker går ned! Han har ikke noen repair, og dette men, ser stygt ut. To widowmars er ute. Ok, han får ikke drept den første widowmars. Hing. Han får drept veldig mye SUVs, men han har også sacket veldig mye income i dette bustet her. Vi ser også at Gjær har faktisk en SUV-lead. Åpning-vallen, nei! Kutt. Nice. Veldig fint. Altså, Kolbein er nødt til å gjøre mer damage, fordi han har bare droppet 25 SUVs. Han gir seg faktisk ikke. Han får repairer, han får en repairer i tide. Ja, det gjør han! Det er tide! Jeg tror Link som klemmer de SUV-ene. Så det er veldig stygt for Kolbein, trodde det er, fordi... Gjær har puls. Fin waste av noen av de uvinnemann. Ååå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  Og får faktisk ikke drept Supplied på en gang. Hvis du ser på den ene Widowmine, så har han 16 kills. Wow. Og han lager fortsatt links, så... Han gir seg ikke. Jeg er ikke ut av dette, for å si det sånn. Han har Widowmines i posisjon, og han har faktisk en civil lead. Selv etter så mye damage han tok i naturalen sin, så... Så lenge han fortsetter å lage Widowmines, så ser dette ganske tatt ut for Kolbein her, fordi han... Kommer ikke plukket. Nå begynner han på drone production. Der begynner han på drone production, ja. Og... Han kan deny naturalen en god stund. Han bøste igjen. Men jeg ville ikke trodde han går på bøste, fordi... Fikk du egentlig med deg hva i helgen du fikk gjort? Nei, det fikk jeg. Han drept noen workers, vet du. Ingen workers killed, så... Han fortsetter å kaste de beningene på det supply du bor. Det er... Nok ikke det Kolbein du gjør nå, han må bare si tatt, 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 og så burde han prøve å gå inn i et macro-game og håpe på at klarer å deale med Gjær etter hvert. Nå ser vi også at Terran har supply lead, noe som Jorgen ikke burde la Terran få. Ingen upgrades på vei for Gjær da, så han er fortsatt på 0-0, og han har stim. Har han stim? Han har ingen engineering med. Hvor mange widowmans har han nå? Han har like mange. Jeg regner at han kommer til å angripe han, så fort han får ut medvax. Ja. Vil... Han har veldig mange widowmines. Så han prøver å leape fremover her med Marines for å se om det er noe links på vei. Og det han burde gjort var at han burde ta ut widowmines fra mainen og bare legge det ned i naturalen, sånn at... Hva synes du om widowmine drop? Tror du det hadde vært noe? Widowmine drops er kjempegøy. Det er jeg veldig glad i. Jeg kan skrive til den spillet mot. Det er... Nå har han layer, så... Ja, han kan deale med det, men fortsatt, selv om han har detection, så kan Widowmines gjøre skade hvis det ikke er en spine i hver base. Så... Widowmine drops ville ikke vært en dum idé her, faktisk. Han har ingen medvax på, han har heller ingen medvax ute. Men nå har han begynt å saturate sin natro. Lag medvax! Lag medvax! Han har ikke råd. Han har 8 Widowmines. Kommer det medvax? Det var veldig senere medvax. Nei, nå kommer det. Her ser vi bailing speed. En til. Kom igjen, Gjær. En med du. Se på bailing speed. Bailing speed. Du har prediktet. Ok, solo confirmed map hacker. Or mind hacker. Mind hacker. Tredjebasen er på vei for Kolbein, og han er nødt til å catche opp nå. Akkurat ikke Widowmine. Få noe til å fungere. Var det Widowmine som hittet? Nei, akkurat ikke. Vi ser også at Kolbein har veldig lyst til å gå for et Roach, Ling, Baning, All-In. Nå kommer Widowmine drop. Med speed på Roach og Baning. Han har også skaffet seg Overlord speed, kanskje for å bait ut Widowmines, eller for å scoute. Solo, du predikta Widowmine drops også. Nei, kødder du? Ja. Åh! Widowmine er ikke i posisjon til å ta... Har han noe for å drepe den armen? Ja, han har roaches. Åh, den Widowmine får... Åh, ganske fin. Litt hit, men gjør nok ikke noe for... Åh, akkurat ikke drept en roach. Eller rouch. Ja, beklager. Rouch, som Kolbein sier, ikke sant? Og... Widowdropper blir dealet med, og Gjær etablerer sin tredje base.
Så selv nå så er de veldig like på worker counts, og som sagt, hvis man tenker på at Terran har mules, som i sinnssykt dope, så får man, får han en bedre økonomi. Veldig, helt like supply nå i hvert fall, så Kolbein har cashet opp litt, og han redda jo tredjebasen, og det kom ikke noe push på tredjebasen heller. Tror han kunne kanskje gjort litt damage hvis han hadde gått ut. Ja. Men tenker å spille passivt for nå. Hvor mange drones er det Kolbein har? Han har 53, noe som Sørgen gjerne ikke vil ha. Man vil vel ligge på 70-80 workers. Men dette er jo et all-in fra Kolbein, som jeg tror kommer til å komme. Ja. Eller han bare lager veldig mye defense. Jeg tror ikke han lager så mye bare for defensive purposes. Ja, jeg heter også Overlords. Har han drop? Nei, han skal bare... Jeg tror han bare vil prøve å bait ut Widowmine, som jeg sa til. Ja. Så smart her fra Kolbein. Og Jær kommer han til å klare å defende det. Han er nødt til å ha noen splits. Og Widowmansene er ute av posisjon til å deale med... Og ja, de er der, ja. Så langt folk. Hvor er de andre Widowmansene? De er i Natural. Ja, han er veldig... Og han bare sender Overlordsene inn. Jeg synes Widowmansene burde vært mye mer aggressivt lagt frem her, fordi nå kan han faktisk slite med å slå denne her til... Nei, jeg tror faktisk han føler greia. Det er veldig fint. Nei, jeg tror ikke det er noe å si. Veldig fint split. Nå, ja. Hvor mange banings har han nå? Han har 9 banings bare. Ok. Eller, wow, det er veldig mye roaches. Det er veldig mye roaches, så det kan faktisk... Jeg tror faktisk ikke han dealer med det. Kan han det? Og ja. Widowmans ble tatt ut, og... Greide han nettopp å komme seg gjennom denne Terran-armien. Imponerende spilt av Kolbein, samtidig så... Han får baita alle de Widowmansene. Nå er det ingen Widowmans i Napalm. Oi, han har bare... noen Marines og noen Marauders. Jeg sier at det kom... Greide han å breake... Å breake her. Det kom veldig mye med... Hadde veldig mye med posisjonen til Widowmans å gjøre, når de var så defensivt plassert. Jeg tror faktisk ikke Jær er noe glad i å deale med Roach-baning. Vi så han spilte... Jeg tror det var dette Odd gjorde... Ikke akkurat dette, men han gikk roachbaning i gamet mot Jær. Jeg tror det var det Odd gjorde. Mm. Men vent da, har... Ja, GG! Kolbein tar